Oh my god! Vi spiller Jet Force Gemini, eller Gemini, eller Gem. Jim Jams. Jimmy Jams. Jet Force Jimmy Jams. Og Rasmus sitter med spaken. John F. Gemini. John F. Gemini. Men... Gemini, ja, Gemini. Ok, det her er alltid interessant, siden det her spillet har jeg kjøpt av noen. Så Rexy. Hva er det? 68 timer. Jeg har hørt at det er langt. Beast 4. Beasty, sikkert. Jeg tror det er 4, altså. Jo, men han, jeg vet ikke. Pussy. Thrasher. Thrasher. Prikk. Thrasher. Og Vinny. Og så har vi en igjen. Zack. Den spilte i ett sekund. Åpnet spillet og lukket igjen. Bare torer ikke mer. Men det var liksom, det er nesten Margaret Thatcher da. Så hvis jeg gjør sånn, Thatcher, og så Thatcher. Sletter jeg den. Jeg husker ikke hva heter den. Sletter jeg ikke den, Erase Game. Okay. Nå har du New Game. Vent. Hva skal vi kalle oss for nå? Wow, du får et tastatur laid out for you. Motherfucker, jeg ser jo ikke hva det er. 64 er ikke bra nok for det jeg har, altså. Det er alfabetet bare. Hva du skal kalle deg for noe? Shit, det er litt for mørkt av meg. Urp. Urp. Hello, I'm... Hello, I'm Urp. Here to save the galaxy at your leisure. Nå er jeg spent. I have not played this game before. Har du? Jeg har lånt det fra Videotime en gang. Og da var det på en fil, og så valgte jeg den, og så var det en bikkje der. Med en kanon på ryggen, og så en gigantisk sånn Mantis-boss. Grøsshoppe eller noe sånt. Og jeg bare, Pubs var det på planen. Greia med å se ut sånn. Det er da The Future, Rasmus. Oh, ja. Alle har blått hår og miniskjørt der. Space da. Det er sånn der cheerleader-outfit, egentlig. Å nei, det blinker der. Det blinker rødt, det må... Jeg liker at du drikker kaffe. They have coffee in space, yo. Jeg vet hva en blinking her betyr, da. Jeez. Sorry, Eros. Den er fantastisk. Ja, den er laget av Rare, folkens. Det er selvfølgelig Rare. Ja. Den der er umiskjennelig Rare. Shit. Så jeg har hørt at dette spillet her skal ha ekstremt mye sånn... Bjørnesamling. Det er veldig mange som... Bjørnesamling? Ja, du samler dere andre. Kinda. Wow. Right. Jeg liker. Oh, yes. Spring rundt som noen idioter. Men er det en av dem der som vil styre? Ja, vi bytter på, I guess. Å nei, maur! De store pissmørene som du er redd for, kjem! Sant, ja. Du hadde jo sånn drøm om en sånn pissmør en gang. Det hadde jeg. Det fortalte du om i Link's Awakening. Feberdrøm, ja. Feberdreams. Plutselig kom det en enorm pissmør klatrende opp fra mellom senga og veggen, og opp i senga og temme. Not cool, bra. Not cool. Ok, plottet blir etablert. Det er weird. Det er mør. Det er vel plottet, basically. Ja. Ants. Huge alien ants. Det er plottet. Cool. Så du trenger jo egentlig ikke mye mer enn det, da, for så vidt. Hette han Juno? Jeg tror den het Urp. Urp, ja. Wow. Jeg springer på 3D-mølle i slow-mo, kiss! Yeah! Look at my moves! Cool. Det er banjo-lyd. Det er noe hacks jeg bruker, sånn tydelig form, sånn... Agreed, Sore. Wow. Ok. Metoroido, Jet Force, Gemini-a. Dette blir jo action, da. Det blir det. Fan, 64-spillet er ganske stygg, ass. Ja, altså den, altså... Jeg lurer på Harpo, om jeg har på en sånn rar modus sånn, da. Sånn på siden av skjermen, eller? Ja. Det har ikke noe å si. Nei, jeg tar det bare og skruer den av, og det...
Ja vel, litt behind the scenes med det går an til å... Nå har du ødelagt alt, Rasmus. Vi som skulle lure deg med at dette var live... Det kan du for så vidt være, men... Skal vi ha på det? Skal vi ha sånn, vi tar det sånn. Ja, ja, ok. Nå forsvant tingeren. Yay! Oh. Så, Geir, enjoy that ramme. Jeg håper han fucker opp. Oh, wow. What? Kan jeg prøve? Hvis det var så ille. Jeg må ta del i det. Wow! Den fuglelyden her er fra... Majora's Mask. Majora's Mask. Skal ikke lade å si det. Jeg hører en foss bak meg. Ok, jeg kan... Ok. Du har på surround-lyd, Rasmus. Jeg hører en foss bak meg. Jeg har faktisk surround-lyd på. Det var ekkert. Det var jævlig ekkert. Kan jeg få prøve, Rasmus? Åja, jeg må bare prate med Yoda først. Ah, han heter Magnus. Han heter Magnus. Hvor står I Magnus Goldwood Ambassador? Ambassador? Ok. Rik hars hver dag. Ok, hva var det du var sånn? Generelt C-knappene gjør mye rart. Hopping av var strange. Alt var strange. Wow, jeg kan gå til siden og sånn. Det var weird. Ok, sånn skyter jeg. Greit, det skjønner jeg. La oss si det sånn, jeg trodde vi blir gode i det her spillet. B og A gjør jo ingenting. Ikke så vidt jeg fant ut, nei. Jeg trykker jo på dem nå, de gjør ikke noe. Hva gjør det her da? Jeg kan sikt. Åh, R ja, ok. Cool. Og så skyter jeg med den under. Ok, jeg har skudd, så jeg burde ikke bruke dem opp. Hva gjør det her? L gjør ingenting. Det er jo litt spesielt med et 64-spill som har widescreen, og det er ikke så ofte. Og surround-lyd for øvrig. Ja, jeg hørte jo fossen bak meg. Mm. Jeg føler... Går det an å fikse på kamera? Nå skal jeg ta, si noe som en liten stretch. Mm. Han som har stemmen til hoppinga her, er sammen som har rullinga til Link og Ocarina of Time. Hører jeg? Litt smålykt, ja. Det er sånn, han har jo veldig forskjellig... Altså, voksen Link, da. Ja. For jo unge Link tror jeg faktisk er en dame. Men når han er voksen... Men yo, get a move on, bro. Det hørtes ut som... han har liksom samme grunnlag i stemmen. Så han har veldig lik stemme i så fall. Don't be too hasty, you know. Nei, RUP heter vi. Ok, Geir, den ene gangen her, redigere om Juno til RUP. Og så kan du drite i resten av tiden. For det blir for mye jobb hvis du skal høre det. Stokkors Gyros. Stokkors Gyros sitter sikkert med relimen sin. Spiser den. Herregud, jeg så den Star Fox-episoden. Episode 3, tror jeg, da. Ja. Der vi la inn... Åh, Gud. En lime, ja. Nei, dere, ja, når vi pratet om når Geir kom inn på jobbintervju, ja. Så fant vi at når Geir og at han pratet sånn, så skulle han vise oss under buksa hans i. Han er rar, eller ikke? Det var så funnet, ja. Yes. Det var dritfunnet. Ok, flott. Show me the invasion. Oi. Ting skjer. Ok, det her er et flashback. Du har gått spill igjen du nå. Ok. Skulle bare kjenne på kontrollene siden du synes det var så rart. Det var pretty strange. Jeg skal gjøre research etterpå, og finne ut om, eller etterpå i morgen eller noe sånt der, og finne ut om hvem som har stemmen til den her, og om det er samme person som har stemmen til Link. Cool. Hvis det stemmer, eller svaret kan Geir slenge på. Vi er mør. Vi er mør, vi er mør, vi er blå, og jeg går inn i et rødt skip. Åh, kontrastfarga, du. Ja, sånn logoen vår, så shit. Den er blå og rød. Nice. I know, sir. Det er mange av dem. De er kjip, sikkert. Jeg likte den mør-logoen de hadde, mest sånn... støttenner, skal du si. Sånn, du skjønner hva jeg mener. Ja.
Dette minner meg veldig om starten i Body Harvest. Det må jeg prøve en gang også. Kan vi ikke spille på easy, altså vi ikke får slutten å spille. Bitches and snatches, bitches and snatches, hell yeah. I get them bitches all fucking day long. Okay. Åh, oh, great. Åh, oh, nice. Rare, ass. Jeg liker det. Jeg digger det her. Åh, oh, nei, æsj. Oh, oh. Da har jeg faktisk en ekte baby. Æsj. Nå sitter jeg og lurer litt på hva Rare kommer til å gjøre med det her. For de har veldig crude... Ja, sånn, det er det jeg sitter og lurer på, så. De har crude humor. Det vet vi fra Conker's Bad Fur Day, så... Men de lå tydeligvis ungene der, da. Hva du held på med, du nå? Jeg aner faktisk ikke. Så du får sånn autosikte på folk? Wow, oi! Jeg mener ikke å drepe deg. Nei, jeg tror ikke. Jeg tror det bare dør, skjer. Du går til han på ordentlig og skyter han og bare, å, jeg mener ikke å drepe deg, det bare skjer. Fucking... Det var Metroid-lyd. Ja. Og så kjenner Zelda-lyd rett etterpå. Jeg tror du har gjort det som er inne her nå. Sure. Vi... Fuck, det her var et ganske godt eksempel på at jo eldre spill blir, jo vanskeligere kan det være å gå tilbake til. Men 64... Wow, wait, yeah, shit, fuck off! Skal den da? New item da? Shit. Ja. Nå kan du åpne døra der. Fuck yeah, bitch. S. Jeg merker at det er Rare som har laget det. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg fikk litt sånn Donkey Kong 64, bare shooter, liksom. Color gems can be collected. These will increase your penis length. Mer det samme, så er det bare større og større boner som bare skjer seg ut av buksa. Så dette er en sånn svær sånn valley av sånn krystaller. Mm. Og så bare ryr dem inn på deg, så ser du bare... Aaah! Så kommer en megapenis opp. Men jeg har ikke hatt sånn når du har våknet om morgenen, så har du vært sånn sinnssyk morgen, det er nesten litt vondt. Så den henger ut av senga og ned på gulvet og langs rommet og sånn, ja. Det føles i hvert fall sånn. Ja. Og det er sånn, uansett hva du tenker på, så bare er det gjør nesten vondt, for den liksom, den presser sånn. Det er ikke et sånn superproblem med dem. Nei, nei, altså, det skjer ikke ofte, nei, men det har... Mye før. Det har skjedd, ja, ja. Ja, det er altså, det har skjedd, det er ikke at det skjer hver dag, liksom. Ja, det er en sånn pubertetsproblem der, ja, tror jeg. Ja, det tror jeg. Det... Hormoner all over the place, ikke sant? Men jeg merker at det der er en sånn ting som har gått, og det er ganske kraftig. Ja, før så var det veldig sånn. Ja. Ok, nå har jeg stått opp, nå må jeg bare gå på do, og så vente en liten halvtime, så kanskje, kanskje jeg tør å bevege meg. Jeg pleide å ta meg en kald dusj, ja. Ok. For å få liksom badepenis i stedet. Greia er at jeg hater å dusje om morgenen. Jeg synes det, jeg blir så frossen av det, venner han er grunn. Gå tilbake til det flua på han. Hæ, interessant konsept. Wow. Wow, shit. Wow, wow! Hvordan lyd var det der? Jeg tror du må flytte. Jeg tror den veien er i veien. Eller greiene, eller hva skal du kalle det? Hva du holder på med? Ja, nei. Det begynner vel å bli et sitat for meg, det. Å nei! Å, ja. Kamera, du er helt ferdelig jævlig. Det er sant. Åh, gud, så nasty. Ta livene og fylle seg opp, eller? Ja. Du må... det er livene. Det er Bear Collecting the Game, så vidt jeg har forstått det. Bear Collecting the Game? Jeg ser ikke noe bears da, men... Nei, det var den tingen jeg hentet. Var det en bjørn? Splish! Er det auto-aim, liksom? Ja. Men hvor er livene dine, egentlig? Jeg vet ikke helt, egentlig. Hva er det med nede på der, det med? Fucking wow! Lik at det flua på likene deres. Er det der en bjørn, er det det, mener? Ja. Ok, jeg skjønner.
Sånn cowboy-lyd sånn fra 60-tallet og sånn. Wow. Betyr det der at jeg har drept nok? Det betyr at det er en kar oppe der du skal skyte. Me? Før døra åpner seg, I guess. Ah, why? Sånn, ja. It's cruel. Men nå har vi tatt opp i 15. Oh my god! I think we have to end the episode!